Matematikk er 2 vektorkoordinater i rommet. Vektorkoordinater i rommet fungerer voldsomt likt som vektorkoordinater i planet. For hver av aksene i koordinatsystemet innfører vi en enhetsvektor. Enhetsvektoren for x-retning, eller x-aksen, x-vektor, peker altså i positiv retning for x-aksen og har lengde 1. Tilsvarende for y, y-vektor, peker i positiv y-retning, parallell med y-aksen altså, og har lengde lik 1. Og det samme også med z-aksen, z-vektor. Hvis vi da for eksempel har et punkt P som har koordinatene 3, 1 og 2, så vil vi kunne si at OP-vektor, posisjonsvektoren til dette punktet, finner vi ved å gå 3 enheter i x-retning, altså 3 ganger EX-vektor, pluss 1 enhet i y-retning, 1 ganger EY-vektor, pluss 2 enheter i z-retning, altså 2 ganger EZ-vektor. Dette er en måte å uttrykke OP-vektor ved hjelp av enhetsvektorene EX-vektor, EY-vektor og EZ-vektor. Men på samme måte som med vektorer i planet, så bruker vi en forenklet skrivemåte. Vi bruker vektorkoordinater og sier at denne vektoren, OP-vektor, har koordinatene 3, 1 og 2. Der altså den første koordinaten viser hvor langt vi går i x-retning, andre koordinat y-retning, tredje koordinat z-retning. Regneregler for vektorkoordinater i rommet ligner voldsomt på regneregler for vektorkoordinater i planet. Summen av 2 vektorer, for eksempel summen av vektoren x1, y1, z1 pluss vektoren x2, y2, z2, vil være en vektor som har koordinatene x1 pluss x2, andre koordinat y1 pluss y2 og tredje koordinat z1 pluss z2. Helt tilsvarende for differansen mellom 2 vektorer på koordinatform. Et tall k ganger en vektor, for eksempel k ganger vektoren med koordinatene x, y og z, vil være en vektor som får koordinatene k ganger x, k ganger y og k ganger z. Punktene P og Q har henholdsvis koordinatene x1, y1, z1 og x2, y2, z2. Vi vil komme frem til en formel for å finne vektoren PQ-vektor, altså vektoren mellom de 2 punktene. Da sier jeg i første omgang at PQ-vektor, det må kunne skrives som PO-vektor, altså O er origo, pluss OQ-vektor. PO-vektor må være det samme som minus OP-vektor. Og jeg må da kunne skrive dette som OQ-vektor minus OP-vektor. OQ-vektor er posisjonsvektoren til punktet Q, og denne vektoren har samme koordinater som punktet Q. Så jeg skal her da ha vektoren med koordinatene x2, y2, z2, minus OP-vektor, som må ha samme koordinater som punktet P, altså minus vektoren med koordinatene x1, y1 og z1. Og ifølge regelen vår her, så skal dette være det samme som x2 minus x1, y2 minus y1 og z2 minus z1. Som en formel kan vi da skrive at uttrykket for PQ-vektor må være en vektor som har koordinatene x2 minus x1, y2 minus y1 og z2 minus z1. Vi legger altså merke til at når vi skal finne disse koordinatene, så begynner vi alltid med koordinatene til det andre punktet, til Q i dette tilfellet. Lengden av en vektor må bli det samme som vi tidligere snakket om som avstanden mellom 2 punkt. Så lengden av PQ-vektor, det må være kvadratrota av x2 minus x1 i andre, pluss y2 minus y1 oppe i de andre, pluss z2 minus z1 oppe i de andre. Og
Hvis vi har en vektor, v-vektor, med koordinatene x, y og z, så må lengden av den være kvadratroten av x i annen pluss y i annen pluss z i annen. Vi tar med et lite eksempel. Hvis punktet P har koordinatene 3, 1 og 2, og punktet Q har koordinatene minus 2, 0 og 1, så vil jeg få at PQ-vektor får koordinatene minus 2, minus 3, andre koordinat 0, minus 1, og til slutt 1, minus 2. Altså har PQ-vektor koordinatene minus 5, minus 1, minus 1. Lengden av denne vektoren, lengden av PQ-vektor, er jo enklest nå når jeg har koordinatene til vektoren, og bare si at dette må være kvadratroten av minus 5 i andre, pluss minus 1 i andre, pluss minus 1 i andre, altså kvadratroten av 27. 27 er jo 9 ganger 3, så dette er jo da kvadratroten av 9 ganger kvadratroten av 3, altså 3 ganger kvadratroten av 3, hvis vi skal skrive det fint på eksakt form,